Ja, hei og velkommen til Bergen Bibliotek sin livestream. I dag så ser dere på skjermen, er det SnowRunner vi skal se på? Men før vi kommer så langt at vi skal se på spillet, så skal jeg heller ta og introdusere hvem jeg har med meg her i dag. Jeg har med meg Grim. God dag, Grim. God dag, Lasse. Er du klar? Er du klar for trøkken? Jeg er klar for trøkken. Det er bra. Jeg har også med meg Lene her. God dag, Lene. Hei, hei. Roadtrip. Ja, du er klar for roadtripen, du også. Er dette her noe du har sett frem til lenge? Ja, det er høydepunkt i uken, selvfølgelig. Ja, jeg er nok litt mer skeptisk. Jeg har jo sett dette på strøm, så helt første timen blir det ikke. Men jeg har jo ikke fått så veldig godt inntrykk av hva spillet faktisk er, så dette blir jo spennende. Du valgte jo spillet for oss, Grim. Kan du fortelle oss litt om din begrunnelse? Rent håndfast så er det vel fordi at dette spillet er et spill som vi har til utlån, men som jeg... Det er en praktisk forklaring, fordi at jeg kan ikke faktisk spille en PlayStation-spill akkurat nå. Så det måtte bli noe som vi har til utlån i biblioteket, men som da jeg har på PC i tillegg. Så du sier at de praktiske grunnene, er ikke det fordi du liker spillet da? Jo. Jeg liker... Men jeg hadde tenkt å vente en god stund før jeg satt med snorene igjen, sånn egentlig. Du har jo livestreamet dette her, du på privaten nå i siste måneder. Ja, eller for en del måneder siden. Jeg spilte i SnowRunner i spesifikt, jeg har vel spilt i cirka 9-10 timer. Men jeg har spilt MudRunner og SpinTires gjennom kampanjen DS. Og det er jo samme... utviklere og, eller kanskje ikke samme utviklere, det var noe royalty eller eiendomsrettighetsgreier som skjedde mellom SpinTires og MudRunner. Anyway, så jeg har spilt mye av denne typen spill. Ja, for dette er jo en simulator, det er jo som oftest veldig lite fortelling, men veldig mye da en simulering av virkeligheten da, i et dataspill. Så hvis man kommer her og forventer da de store gripende fortellingene og de dramatiske cutscene, så kommer man til å gå skuffet hjem. Men hvis du egentlig bare vil ha opplevelsen av hvordan det er å kjøre rundt i villmarken med en stor bil, så tror jeg du kommer til å bli mye mer fornøyd. Da er du på rett sted. Yes. Siden du har spilt dette spillet for Grim, så skal ikke jeg spørre deg om noe som helst. Jeg spør heller deg, Lene. Har du noen forventninger til SnowRunner her? Vet du noe, er du kjent med dette spillet eller med simulatorsjangeren generelt? Jeg har sett Grim spille noen av disse bilkjørespillene på stream. Ja. Så jeg forventer stor bil, komplisert lasting og liksom sette seg fast i noe terreng og måtte bruke en kran for å komme seg ut. Ja, vi får se om vi får det du forventer. Jeg har jo også sett Grim litt på livestream her. Men altså, når jeg ser på strøm, så har jeg det alltid liksom i bakgrunnen å følge med et halvt øye i ny og ned. Så jeg har liksom ikke fått en så veldig sånn sammenhengende forståelse av hva det går i her. Simulatorer jeg generelt sett ganske glad i. Jeg har jo spilt overraskende mye Euro Truck Simulator 2, tror jeg det heter. Der du da kjører en leveringstruck rundt omkring på veier i Europa. Og det er faktisk mye mer... engasjerende enn man kanskje skulle tro. Så jeg ser jo også for meg at dette spillet her har litt samme appell, da. Altså liksom, det er den virkelighetstilnærmingen som kanskje kan gjøre at det føles autentisk, og at du får en spillopplevelse som, så lenge liksom du føler aktiviteten i seg selv er givende, så kommer du til å ha det gøy. Jeg har ikke noen erfaring med Euro Truck Simulator. Ja, det burde du prøve. Med mindre du er lei av å kjøre bil. Vi har det dessverre ikke på biblioteket, men det vi har på biblioteket er jo så klart SnowRunner som vi viser frem her i dag. Så hvis du synes denne her ser kult ut, du tenker at konseptet fenger deg, gå inn på mitt.bergenbibliotek.no, søk frem SnowRunner og bestill det i dag. Ja, nei, det er viktig å plugge biblioteket sin tjeneste, fordi vi har masse spill, og at de ikke konstant utlånt forstår ikke jeg, fordi herregud, lånespill er jo genialt. Bare justere sånn.
Ja, nei, nå har jeg kommet meg ut av første område. Med tung hjørne. Og du har en pick-up, er det det kalles? Jeg er ikke så veldig flink når det kommer til hva biler heter. Blå bil. Tydeligvis en Chevrolet CK 1500. Hva noe enn det betyr. Er du noe særlig bilkjent, Grim? Vet du om dette er legitimt? Er det en bil som er etter Chevrolet CK 500 eller hva det heter? Jeg har ingen anelse, rett og slett. Jeg har jo hørt navnet Chevrolet i livet mitt. Eller om det er definisjonen av et navn, det vet jeg ikke, men jeg har hørt ordet Chevrolet i hvert fall. Så for meg føles det at dette er veldig autentisk så langt. Jeg googler det, og det er en faktisk bil. De har ikke funnet på en fantasibil for å spille. Så dette her er det du kan dette her er det du kan forvente når du spiller et spill, da. At du kjører av veien og henger deg opp i sølen. Ja, men hvis du trykker på all-wheel drive, så kommer du deg ut av hjemme, vet du. Åh, gjør du noe det? Oi, der, ja, ok. Ja, for dette her er jo ikke bare et kjørebilspill, det er et off-road-kjørebilspill. Og de fleste stedene man kjører off-road, er det vel egentlig ganske dårlig egnet seg for å kjøre, generelt sett. Ja. Og det er vel kanskje litt den opplevelsen spillet ønsker å gi oss. Ja. Det er nok absolutt det som er målet. Det er mye sånn, men har du all-wheel drive på, så koster det mer bensin. Så det er en sånn manager der du er nødt til å sørge for å ha nok bensin til å kunne kjøre gjennom steder med all-wheel drive. Og så, sånn som dette her, denne her dammen, det er liksom, ok, dette er en puzzle, rett og slett. Hva gjør jeg? Nei, jeg får vel bare kjøre rundt den, da. Ingen... Ja, altså, jeg antar, kjører du ned igjen, så henger du deg vel fast? Ja, da henger du deg ganske fast, i hvert fall. Og da må du bruke winchen for å så, trekke deg selv opp gjennom hjørnene. Men... så det er ikke akkurat en vanskelig puzzle, sånn sett. Men det er en slags... når du kommer dypere ut i spillet, så er det mindre sjanse for å fylle opp bensin, og mer ulent terreng, som gjør at alle disse tingene blir mer innviklet å måtte løse. Hva er dette her for noe? Nå blir vi DMCA etter. For en fantastisk musikk. Her, dette er sånn som det skjer når du kommer til nye checkpoints, rett og slett. Da kommer de frem med trompeten og feil. Er det, i din headcanon, er det du som sitter bak rattet som begynner å spille denne musikken? For meg så sier det noe om miljøet jeg er i. Altså du føler at det er exegetisk, det er ikke musikk som din karakter opplever i spillet, det er bare noe som vi som spillere får oppleve. Ja, det er, og vi er i Mississippi, nei, Minnesota. Vi er et eller annet sted på M i USA. Dette kunne også vært på Gol, sånn, hvis dere trenger norske sammenligninger. bensin var gratis? Bensin er gratis. Ja, da er det ikke på Gol. det finnes helt sikkert... Nei, det er en utopisk virkelighet. Det finnes helt sikkert noen modder du kan laste ned for å... for å få bensin til å ha currency. Noe som jeg tror egentlig kunne vært ganske kult, fordi at... så lenge du gjør oppdrag og ikke... tuller for mye rundt omkring, så tjener du faktisk en god del penger. Ja, for det er en pengefaktor i dette spillet, så jeg ser ingen indikatorer på skjermen angående hva du eier så langt enn noe som helst. Jeg ser kun bensin og hastighet og girene så langt. Hvorfor er tutorialene? Nei, det er... men du har penger. Så jeg trykker på M her. Nei, du er ikke inn der. Hvor var det man fant pengene sine? Ja, men det er penger, og du kan enda opp med å kjøpe en del trøkker, for eksempel. Men hva skjedde nå? Tok du bare og hijacket en tilfeldig trøkk? Nei, den var en del av missionet. Jeg skulle ha denne trøkken. Ja, ok. Så det er ikke GTA Snowrunner der, altså? Nei.
Ok. Nå skal vi fikse en bro, da. Old Bridge Reconstruction. Ja. Da trenger vi... Det er jo faktisk målet i dette spillet. Det er ikke bare fri sandboxing, men du har quests. Det er helt riktig. Så da har vi Deliver to Old Bridge. Vi trenger Metal Beams. Metal Beams finner vi her i Town Storage. Og Wooden Planks finner vi her nede med Lumbermillen. Og hvis du ser ekstra nøye, så ser du her en sånn rød dings sideboard trailer. Og den kan vi ta, så GTA... Du kan stikke av, man. Ja, det er massevis av ting som bare er her, som er til deg, rett og slett. Ja, det er vel ikke så veldig, eller? Jeg skulle til å si at det er ikke så veldig realistisk, men hvis du tenker at sjåføren din er litt kreativ med eierskap, og er flink til å jury-rigge biler, så er det vel ganske realistisk likevel. Biler står jo rundt omkring. Ja. Strødd rundt, rett og slett. Jeg liker denne bilen bedre enn den blå bilen, for denne har sånn en Mad Max-biper. Ja, så mye røyk som kommer ut av. Det er jo ikke så veldig naturvennlig dette her, da. Men heldigvis skjer jo det i den digitale verden, så den forurensningen vil jeg heller ta og leve med. Ja. Vi får nyte den som digital heller. De som er skikkelig sånn haugøyde, de ser nå at denne her har ikke noe sånn all-wheel drive. Oi, nei, men det er ikke så kult. Han har jo veldig mange hjul der, da. Så jeg har ikke lyst til å gå ut i den hjørnen her mer enn jeg trenger. Oi, det var veldig, veldig planleggende av deg. Hadde jeg suttet med kontrollen her nå, så hadde jeg vært sikkert halvveis til Kina i denne putten her. Som du ser, vi er allerede støkk. Trenger vi en... Jeg føler at dette simulatoret pleier ikke å være spill med death counters, men kanskje en stuck counter burde vært noe du burde hatt. Godt mulig. Men heldigvis kan vi bruke winchen, da. Ser dere disse her hvite prikkene på bilen? Det er winchpunkt, så jeg kan trekke winchpunktet til et annet winchpunkt. Og nå har vi da en wire der som kan hjelpe oss å trykke på, rett og slett. Jeg lurer på hvor realistisk det der er, så jeg ville gjerne hatt en logistikkekspert her som kunne fortalt oss om dette her er sånn det fungerer i den ekte trykkverdenen. Dessverre får vi bare anta at sånn er det. Oi, oi, smelter han. Nesten. Det var like før, altså. Ikke tenk på det. Nei, det er helt sant. Alt blir bedre hvis jeg ignorerer det. Det er okay. Det som er min logikk når det kommer til støvsuging. Det som jeg savner fra SnowRunner, fra MudRunner, ja. Er at i MudRunner så måtte du laste trucken din selv, mens her er det litt sånn magi i lastingen. Hva mener du med laste selv? Altså, måtte du gå ut av bilen og plukke planke etter planke? Nei, det var du kunne putte... på sånne her kraner på bilene dine. Ah. Du ødela et tre. Nei! Altså, jeg trodde du var en trucksjåfør, ikke en lumberjack her akkurat nå. Det her er... Du har allerede nok wood. Altså, jeg hørte det du sa om at du samler den manuelle samlingen av ressursene av verden. Altså, det er jo fint at simulatoren gir deg muligheter til å likevel leve ut de ønskene da, selv om det ikke nødvendigvis er tilknyttende mekanikker som gir deg ressursene. Så kan du allikevel helle trærne sånn som det passer. Ok, la oss se om vi får bedre grip her. Ja, for nå er vi jo inne på selve the flesh and meat, kjøttet og beina, knoklene, hele korpuset til spillet. Og det er jo å kjøre rundt i sølet. Ja. Og snø da. Jeg er akkurat ikke... Jeg er akkurat ikke nær nok... Det er tre som ikke vil få. Altså, det var rimelig optimistisk, den skal du ha. Her har vi en bil på sånn cirka... Selve bilen er vel 3-4-5 tonn, og lasten er vel kanskje 25 tonn. Jeg tar den lille busken der som hadde vært et lite tre. Okay.
Men ja, dette her er, hva var det du sa, Corpus? Ja, Corpus er til, til spillet. Dette er Corpus Maximus, rett og slett. Det er, dette er det du gjør da, det er logistikk, puzzles hele veien. Ja, for da løste du det med at i stedet for at du sto der og slåss mot denne pytten og drepte flere stakkars trær, så sneikte du ut med den superlette 5-tons-trøkken. Yep. Og heller da brukte vinsjen til å trekke ut da den mye, mye tyngre bagasjen. Og det var jo, last heter den kanskje egentlig i denne konteksten. Og det var jo en rimelig smart løsning som jeg sikkert ville brukt 10 minutter på før jeg hadde klart å komme meg frem til. Ja, altså uten min erfaring og visdom så hadde vi nok tilbrakt mesteparten av tiden i den første timen der nede alene. Ja, sånn sett er jo dette kanskje litt... missvisende hva din første time, kjære seer, ville ha vært. For der ville det nok vært mye mer glede i sølen, tenker jeg, enn den fantastiske progresjonen vi har hatt her nå. Men det er jo det som er litt av det gøye i simulatorer. Simulatorer pleier jo ofte å være rimelig clunky og pinlig detaljerte på hva ting de vil fokusere på, hva som de, hva de tilgjengeliggjør av muligheter, hvordan du kan interagere liksom, med grunnkonseptet i spillet, fordi de ønsker at dette skal være en så autentisk som mulig opplevelse til hva de ønsker å simulere. Og det gjør jo til at altså, mange ting som andre spill med tilsvarende funksjoner velger å hoppe over for å gjøre liksom, gameplayen mer strømlig i form av opplevelsen mer jevn, så blir det sånn her at, nei, her henger du fast i en sølepytt, da må du ut med vinsjen. Og det kan ta deg 10 minutter, det kan ta deg en time. Hele spillet er denne vinsjen. Fordi sånn er det. Ja. Og så er det litt sånn, så velter du en bil med last, og så må du hente en ny trøkk for å så winche opp den trøkken som du mistet, som hadde last. Og så velter den også, og så har du en sånn der trøkk-på-trøkk-situasjon. Det minner meg om det bildet som sirkulerer på internettet. Det er en lastebil med en bil oppå på ryggen sin som er oppå en lastebil, som oppå en lastebil, og alle sammen har vel falt ned i en elv eller noe sånt. Jeg føler at det er litt den situasjonen man gjerne kunne komme ut på. Åh, nei, nå må jeg slutt! Ups! Er det da lov? Ja, det var litt lov. Steng på det. Jeg vet ikke om det er synlig på streamen. Nei, det er litt... under der, rett der det står med spilltime, så er det noen sånne her ikoner som sier hvor skadet bilen er. Ja, der er hjulene og bensintanken og så videre. Ja, og der tok jeg litt skade på hva heter suspension på norsk? Fjærene? Ja, fjæringen. Fjæringen, yes. Ja, for den, hvis du kjører litt for røft, så kan du vel konke deler av bilen? Absolutt. Da må du... Og da kommer vi vel inn i den situasjonen du nevnte i sted, der du må finne en annen bil for å fikse den. Mhm. Så kommer det en sånn reparasjonsbil som du må kjøre. Ja, så kan du reparere de. Oi. Oi, nå må ikke du ødelegge motoren. Det går så bra, altså. Men jeg antar da at siden dette er en simulator der man gjerne ønsker å gjøre kjernefunksjonene til, til simulatoren så tungt som mulig, eller så beklager, så realistisk som mulig, så må du sikkert kjøre da den recovery tracken selv. Du får ikke, du kan ikke bare sitte og vente på at Falcon kommer. Jep. Og det finnes sånne serverer da, som du kan spille sammen med andre på, der folk rollespiller, litt sånn som de rollespiller i GTA og sånt. Og der du må legge inn bestilling i sånne Facebook-grupper og den slags. Og da kommer folk inn med sine trøkker og redder din trøkk fra elven og sånne ting. Ja, dette er jo da for de som vil enda lenger inn i simulator-opplevelsen, tenker jeg. Ja. Og det høres jo veldig, veldig fascinerende ut for den type spillere. Og det er jo fint at det er et spiltribut for alle av oss. Jep. Men det jeg skulle kommentere på i sted, som jeg, når du drev på å ødelegge fjerningen, det var, hvorfor kjørte du gjennom det der veisperringen? Altså, sperringene var jo der på en grunn. Ikke bare kjørte du gjennom den, så du knuste deg gjennom den. Du kunne liksom gått ut av bilen og flyttet den til side, tenker jeg. Det der er jo her, det. Ikke tenk på det. Nei, det var, jeg kjenner jo til dette brettet ganske inn og ut, så jeg visste at jeg kunne bare kjøre gjennom der.
tidligere enn når jeg kjørte gjennom, så tok jo jeg omveien bare for å vise hvor spillet vil at du skal kjøre. Men jeg får ikke denne her lasten her, eller jeg får den vel sikkert gjennom der til slutt, men det er litt slitsomt. Men ville du kuttet andre ruter? Nå har jo du er jo kjent med dette kartet, og dette er jo ikke din første time av SnowRunner. Fikk vi namedroppet også? Men kunne du tatt andre ruter enn den ruten da nå? Ville du kunne kommet deg fram på en annen måte? Er det andre veier som leder til Rom? Ikke... Er det sant? Vi har ikke egentlig sett så veldig mye på kartet da. Nei. Men vi begynte jo her borte. Så... Vi skulle til dette her, Watchtoweret. Ja, der var den trompetmusikken, ja. Ja, og så skulle vi ned her for å hente den trøkken. Og så når vi fant trøkken, så fant vi ut at okay, jeg trenger metall fra byen, og tre fra Lumbermill. Jeg kunne kjørt opp til byen først, og så kjørt ned til Lumbermill for å hente det tømmeret som vi trengte derfra. Men det er ikke så veldig mye branching i veiene, sånn sett. Nei, men det du også gjør nå, så klart er at du skal bygge, eller du henter materialer til en bro, så jeg ser jo for meg at dette kanskje er progresjonsmetodikken i spillet, at du leverer til infrastruktur på denne måten, og du unlocker flere deler av kartet på det. Er det rett? Det er helt riktig. Ja. Det er sånn verden blir bygget til å se. Ja, det er sant. Du har en stor bil, og så kjører du gjennom hjørnet, og plutselig er det en bro der. Oh, yeah. Jeg synes da at den der stålbroen her var, eller jernbroen var veldig jern og lite skog, og likevel hadde det kommet betong og mye greier på den. Imponerende last, er vel poenget mitt. Ja. IKEA flatpack. Ja, det var vel det det var. Det var ikke tømmer, det var faktisk flatpakket stål og betong, antageligvis. Så nå er jo det, nå har man gjort et mission da. Og da, da sjekker man jo hva mission som er tilgjengelig her oppe på contracts. Det finnes også tasks, men vi har ingen tasks. Contracts, Steel River Ship, get to the garage, står det. Men, oh ja, vi vet, her er garasjen. Og det er ganske stort kart dette her. Så vi skal bort hit. Men hvordan kommer vi oss bort dit? Hva vei er vi bør kjøre? Det er jo skyggen. Og jeg vil inn i skyggen. Jeg vil ta veien til høyre. Hva sier du, Lene? Jeg er enig med at vi er inne i skyggelandskapet. Så inn i bordet. Inn til musikken. Let's brave this wilderness. Ja, det første til høyre. Du skulle hatt en GPS-stemme som sa det godt. Hold til høyre. Åh, den er Google GPS-stemmen. Det er en opplevelse. Jeg har hørt om det går an å bytte ut stemmen med gøye ting da, sånn som Darth Vader og så videre, og det er jo kjempekult. Det er gøy. Men jeg har et spørsmål, kan bilene eksplodere i dette spillet? De kan ikke eksplodere. Det er vel den største lasten, om du vil. Og det er jo heller, altså, det er vel kanskje realistisk, vi er jo ikke i en Michael Bay film nå. Biler pleier jo ikke å eksplodere når de blir skadet. Med mindre du fyller dem med eksplosiver. Sjekk der ute. Oi, det ser ut som en sump. Er det høyballer? Det er høyballer. Det er en åker som er under vann. Ser dere også at det er en bil der? Prøver du å si at vi kan gå ut og ta den bilen? Det kan vi. Bare sånn, skal vi ut der med denne? Eller tenker du at det er best at vi gleder oss til det på et annet tidspunkt? Vi får se hva som skjer, tenker jeg jo ikke. Hva tenker du, Lene? Skal vi ta og risk it for the biscuit? Skal vi ut der og se den andre bilen? Kanskje vi kan finne noe som ikke er så vannskadet allerede, og har kjørt gjennom dammer og sånn. Altså, jeg tror hvis vannskade var det største problemet i dette spillet, så hadde ikke vært like entusiast engasjerende for meg. All den tåken her var ganske kul, egentlig. Ja, det var han. Har ikke du sett sånn tåke før? Jeg lurer på om det er noe de har lagt til i senere. Eventuelt, jeg fikk jo en ny maskin
i sommer, eller fjor sommer. Ja, nå må det jo sies at vi ser jo på PC-versjonen av dette spillet nå. PS4-utgaven er jo mulig at han har andre grafikkonfigurasjoner for å bedre kunne takle PlayStation 4-hardwaren. Så det kan jo hende at PC-en har noen ekstra muligheter som PlayStation. Ja. Du holdt på å si noe, Lasse. Ja, nei, nå spør du godt. Det har nok forsvunnet i token. Men det er jo mulig at hvis dette spillet også kommer ut på PlayStation 5, som indie-utviklere gjerne ønsker at det kommer på så mange plattformer som mulig, så er det jo mulig at også dette her da vil komme med samme pakke. Raytracing og 8K. Ja. 8K ikke minst. Alle de grafiske godsakene som Grim nå viser på PC-utgaven. Ja, du har kommet til et eller annet sted der de vil ha et parkeringsplass. Trailerbutikken? Ja. Felleskjøpet. Ok, og nå... Du kan jo nevne at hvis du har lyst til å spille dette spillet, er mulig å spille multiplayer. Men det er ikke mulig å spille det multiplayer før du på en single player save har låst opp denne garasjen. Ja, så du må gjennom tutorial som vi egentlig nå har gjort, det å lage det første broene kommer seg ut? Ja, basically. Oi, der var det penger. Hva fordeler har multiplayer? Kan du bare da krasje hverandre og ha det gøy? Altså, da kan man... Lodge hverandre opp etter treene og sånn. Man kan, hvis man skal da, den broen som Ina tog fikset, sant? Da hadde jo jeg både lasteplanet her og en sentraler bakpå. Hadde vi vært to stykker, så hadde vi kunnet få plass til alt på to biler i stedet for at en bil må ta med seg en trailer. Så alt blir jo masse lettere. Har du spilt dette her på multiplayer før? Bittelitt. Ja. Følte du at det ga noe mer til spillet som du ikke fikk på singleplayer? Eller var det bare en gøy aktivitet å gjøre med en venn? Jeg føler ikke nødvendigvis at du får noe sånn ekstra. Jeg liker jo gjerne å fullføre en story på egen hånd, da. Og liksom oppleve alt som spillet vil at jeg skal oppleve. Og dette er jo et veldig story-fokusert spill, så jeg består jo den. Nei, men så litt sånn, jeg har lyst til å si at jeg har spilt gjennom snorene. Ja. Og hvis jeg da deler alle oppgavene med noen andre, så blir det litt sånn, og når dette spillet her tar en sånn 20 timer, så er det litt sånn kjedelig å så måtte vente for å så... Ja, det er ikke du som har gjort alt. Det er en ting, og så er det vanskelig å så, hvis jeg har lyst til å spille dette her i 4 timer senere i dag, så er det ikke sikkert at den jeg har laget en server med har tid til å gjøre det. Nei, det er jo veldig, veldig tricky på multiplayer-spill som er historiefokusert spesielt, men også som er en delt opplevelse med progresjon som dette her, er at med en gang den personen du spiller med ikke er tilgjengelig, så må du vente. Og så skjer det ting, og plutselig har ikke man tid og bla bla bla, alt mulig sånt. Yep. Så kanskje, dette her er et sånt spill, tenker jeg, som vil fungere best sammen med noen kanskje du bor med, som du har mulighet til å ta tak i og si hei, nå skal vi spille. Hvis ikke, så lager jeg ikke middag i dag. Og så må du sove på sofaen. Men det er vel heller kanskje ikke det spillet du spiller hvis du er liksom litt ensom og er kjempegira på menneskelig kontakt. Bare sånn, la meg kjøre alene ut i ødemarken uten å se et annet menneske i 4 timer. Derfor, det er litt inntrykk av simulatorer generelt sett. Altså, det er en personlig scenopplevelse mer enn liksom en sånn delt multiplayer-opplevelse. For meg i alle fall. Når jeg spiller simulator, så vil jeg inn i den kjernen som prøves å simuleres, og så vil jeg oppleve den for meg selv. Det er liksom mitt approach på det. Ok, spiller du noe særlig? Nei, hva sa du, Legge? Nei, jeg tenkte jo at nå har vi, når jeg var inne i garasjen, så ville han gjerne vise frem en ny slags mekanikk, da. Ja. Endre fargen på bilden. Ja! How about the decals? Det kan jo jeg fortsatt også gjøre, men... Nå har jeg skiftet lokasjon, så nå er jeg i Alaska. Det er jo nesten som å spille SnowRunner lever opp til navnet sitt. Og nå er jo utfordringen sklart noe helt annet. Nå er ikke det våt
Nå er ikke det bare våt mødd vi må forholde oss til, men også is og snø forventer jeg. Det er helt riktig. Blackbird Pipeline. Spare parts finner vi her. Så skal vi levere den her. Og hvis man er litt sånn grønn av seg i politikken, så er kanskje dette litt sånn kjedelig. Men veldig mange av oppdragene vi har i dette spillet er liksom frakt pipes til pipeline som skal gå gjennom disse naturreservatene. Ikke nødvendigvis ja. Føler du at den, altså den måten spillet, altså at du kjører en stor trøkk, at du skal lage oljepipes, føler du at det representerer en politisk ytring fra spillet sin side, eller er det bare liksom en representasjon av sånn er den jobben, fordi det er det den type biler gjør? Ja, der kommer man inn på en hel haug med forskjellige typer diskusjoner man kan ha, da. Sant? Det er... Til syvende og sist så er jo dette fiksjon. Og det er jo opp til forfatteren da, å skrive det de vil i sin fiksjon. Og jeg... Så selvfølgelig, jo da, det kan være realistisk, men til syvende... Det er du som har skrevet det. Du kunne ha skrevet det nøyaktig sånn som du ville. Du hadde ikke trengt å følge det. Det er din representasjon av verden og virkeligheten som blir vist der, ikke nødvendigvis virkeligheten. Ja, så... jeg føler det er... Jeg har ikke store problemer med å si at dette her bare er en slags representasjon av virkeligheten. Men det er også vanskelig å ikke tenke at her sier jo de, kanskje ikke de gjør det med vilje, men det er jo sånn kunst fungerer. Man sier noe om samtiden og det man holder på med når man holder på med det. Hva tenker du, Lene? Er det en politisk vinkel her, eller er det bare jeg som kommer med veldig, veldig søkt spørsmål? Nei, jeg tenker du kan ha et poeng. Altså, de kunne jo hatt lasten være full av sånn quinoa og tofu, liksom. Men det er jo ikke det. Men det ville nok ikke vært veldig representativt heller. Jeg har jo nei, det er kanskje ikke det spilleren av denne typen spill er veldig opptatt av. Nei, for der har du den vinkelen. Altså spillerforventningen. Hva type spillere som vil like denne typen spill? Ja. Jeg ser for meg at det neste iterasjon av snorrenner er fodrenner. Men i stedet for trøkker så er det... Eller sånn, så er det sånn sykkelbud i en stor by. Der var det snø. Her har vi den første snørelaterte utfordringen vi har møtt så langt. Her er det faktisk en kombinasjon av snø og søle. Ja. En annen variant kunne jo vært Jungle Runner, der du skal kjøre avokadoene fra Sør-Amerika opp til Kalifornia. Er ikke det bare Far Cry da? Eller Donkey Kong Country da, hvis det er bananer. Men ja, altså det er jo også når man tenker på tungtransport, så tenker man ikke fordi man skal transportere 2 tonn med tofu til den nærtliggende kortreiste forhandleren. Da tenker man fordi man er en del av et industrinettverk, man skal levere industriutstyr til industriforretning. Og sånn sett representerer jo dette spillet veldig liksom den konteksten, den forståelsen av virkeligheten der. Og man kan mislike at tungindustrien eksisterer, at infrastrukturen er forurenset og så videre, men det er jo likevel sånn det eksisterer. Så det er jo fremdeles en realistisk fremstilling av virkeligheten som vi kjenner den akkurat nå. Eller i hvert fall en realistisk fremstilling av hva vi tror vi vet. Absolutt. Og det er jo ikke... Vi har jo snakket litt om hvorvidt spillet sier noe om det i det hele tatt. Som er et spørsmål. Men om det er en ting som jeg føler meg veldig trygg på, så er det at spillet det sier ikke noe om hvordan ting skal være, eller hvordan ting bør være. Det sier bare noe om hvordan ting er. Så
for alle oss felles grønne mennesker, så tror jeg det går helt fint å spille dette spillet uten for mange store moralske problemer, sånn sett. Uansett, det går alltid an å kose seg med noe digital forurensning, så lenge den forurensningen holder seg i den digitale verden, uansett hvor grønn eller ikke grønn man uansett er. Og jeg tror dette er et spill alle kan kose seg med, så lenge grunnappellen er der, altså. Oi, her er det hele fjellet har falt sammen. Hele fjellet har falt sammen, så da har jeg født meg et nytt mission. Ja. Eller det er en task, for så vidt. For at du har missions, eller contracts, som liksom disse her store selskapene gir meg, som sier, du må gjøre sånn og sånn. Men så har du tasks som er ting du bare dukker over. Da. For at når jeg så på dette missionet her i sted, og de vi, nei, ikke dette missionet. Dette missionet? Ja. De skulle ha to fuel til porten. Da tenkte jeg at jeg kan bare kjøre opp her, komme meg til fuelstasjonen. Men det skulle ikke være så lett, vet du. Så jeg kom meg til... Ja, det kom deg halvveis opp svingen, sier jeg. Jep, og da måtte jeg snu. Eller må jeg det? La oss prøve. Ja, kanskje du kommer deg rundt. Kan du også plukke vekk steinene? Det er noe du kan gjøre. Nope. Dette ser ikke... Nei, trærne! Dette ser ikke lett ut. Men finner du deg en sånn lyktestolpe, da går alt bra. Den faller aldri, så den kan alltid trekke deg ut fra en krop. Akkurat som i virkeligheten. Lyktestolpene, de står alltid. Har du noen tidsbegrensninger på de her jobbene dine forresten, eller kan du egentlig bruke den tiden du vil på å finne alternative løsninger? Du kan bruke så lang tid som du vil. Det finnes noen tasks som har sånn time trial på seg. Og da er det litt sånn, bring 4 food to this farm, eller noe sånt. Og da er det litt sånn, ok, du er nødt til å gjøre det innen en viss tidsperspektiv for å få maksimal uttelling på, på poeng, da, eller penger. Ja, det er vel kanskje da for de som ønsker en litt mer høypulsopplevelse, tenker jeg. Men for oss som liker å lene oss tilbake til stolen, og kjenne at de blir ett med sofa-putene, så er det nok best å ta de oppdragene uten tidsbegrensning, tenker jeg. De som heller vil ha kosen enn aktiviteten. Ja. Er du glad i de tidsbegrensende missionene, eller foretrekker du de der du kan gjøre det i din egen hastighet? Jeg foretrekker nok de som jeg gjør min egen hastighet. Det er... Jeg spiller ikke dette her spillet for å få pulsen gående. Det gjør jeg ikke. Nei, så langt føler jeg at jeg har hatt rimelig hvilepuls, selv om det har vært litt drama i ny og ned når du begynner å kjøre i stykker veibommer og oppføre deg litt. Du er ikke så veldig varsom i trafikken, tror jeg. Hvilken trafikk? Ja, det er jo sant, og du er jo alene på landeveien også, da. Men du er jo kanskje en fare for deg selv, og det er jo ikke positivt. Nei, jeg er alltid en far for meg selv. Sånn sett simulerer det bare virkeligheten, tenker du? Ja, det er nøyaktig det som skjer. Men tilbake på tidsspørsmålet. Lene, foretrekker du at spill kommer med utfordringer tilknyttet en time limit? Eller vil du også heller ha sånn at du gjør det på egen hastighet? Det finnes vel få mennesker som liker tidsbegrensninger. Hæ? Altså, please, på min fritid så vil jeg være dritstresset 24-7. Jeg er helt enig, altså. Men altså, litt på samme greien har du jo speedrunning. Og det er jo altså, det er ikke tidsbegrenset på samme måte, men der er det jo en hvor mye tid, hvor raskt du kjapt du klarer å gjøre noe, er jo et viktig element i seg selv. Er noen av dere interessert noe særlig i speedrunning? Dette her er jo så langt stikk motsatt, jeg føler jeg. Føler du, Grim, at det kunne være noe overlapp der, at hvis du liker dette spillet, kan det likevel være plass til speedrunning-fantastet? Ja, absolutt. Jeg ser for meg at dette spillet her er en perfekt kandidat til speedrunning. Ja, hva? For det er så mye detaljer som kan gå gale, sant? Og det er mye presisjon, ser jeg for meg, at det er med tanke på vanskelige svinger og kjipe gjørmesteder og sånne ting.
som krever en eller annen form for utholdelse på den måten som speedrunning gjerne krever av sine utøvere. Ja, for absolutt, det er jo en nivå av planlegging, hastighet og teknikk man kan ta i bruk for å gjøre ting mer effektivt. Og så har jo du hele den vinsjløsningen, som jeg tenker kan sikkert brukes veldig kreativt for å spare tider veldig mange steder. Og det er jo speedrunners veldig, veldig glad i. Ja. Så jeg tror egentlig at dette spillet og Mudrunner også, så klart, vil kunne vært veldig spennende å sette et speedrunner-perspektiv. Så jeg må ta og søke opp etterpå om det faktisk finnes speedrunners av disse spillene. Ok. Jeg ser at det begynte å... Har det vært mørkt hele veien, eller har det blitt natt nå i løpet av spilletiden? Det har blitt natt. Ja. Så da er det dynamisk tid, dynamisk døgn. Og det er jo litt kult. Akkurat som i virkeligheten. Ja, for nå kjører du tilbake samme retning som du kommer fra, ikke sant? Ja. Og denne gangen så er hele ditt skip lastet med søtmat og saltmat i penger og gull. Det er to fuel som skal til porten. Kan du bruke noen av denne fuelen selv? Jeg ser jo, nå har du jo brukt ca. 50 liter av den. Jeg kan ikke bruke den. Jeg tror dette er sånn raffinert eller uraffinert olje. Jeg vet ikke hva forskjellen er annet enn av. Det er ikke sånn her, det er ikke Tiger 95. Sånn. Han er ikke blyfri, eller... Det er ikke sånn biodiesel som du kjører med. Det er ikke sånn du får på pumpen i alle fall, det er noe sånt. Ja. Det er i hvert fall sånn min headcanon er, da. For jeg har absolutt vært tom for bensin, og jeg fraktet på drivstoff. Og har vært irritert over inkongruensen som det har ført med seg. Ja, for der ville jo jeg tenkt at der hadde du bare trengt et sugerør fra tanken til tanken, så ville jo alt gått fint. Men sånn er det vel heller ikke i virkeligheten, tenker jeg. Hvis du tar feil ting inn i bensintanken på bilen din, så vil du ofte få flere problemer enn det du forsøker å løse. Ja, og hvis du tar feil ting inn på bil til noen andre, så kan det være et lovbrudd. Ja, generelt sett skal du jo ikke gjøre ting med bilen til andre uten å få lov. Så husk at den generelle, den gyllene regelen er alltid å få lov før du gjør det. Ja. I livet generelt. Selv om det kan være lettere å få tilgivelse enn tillatelse. Ja da, og det går jo an på hva situasjonen man snakker om også. Hvis det er snakk om å spise en is før middag, da går det nok greit. Så lenge du ikke er laktoseintolerant. Nei, det er helt sant. Men du har nok sine egne grunner for å ikke spise is fra middagen. Hva slags etisk problem er dette? Ja, det gikk vel litt fra etisk til fysiologisk, tenker jeg. Det var jo en fyr i USA som havnet på sykehuset, for han skulle siphon gas fra en sånn campingvogn, og så tok han septiktanken i stedet for. Oh my god. Ja, for dere har jo sikkert alle sammen tømt bensintanker veldig, veldig ofte med en gummislange. Med sugerør, ja. Ja, ikke sugerør, men det beskriver jo poenget veldig godt, fordi altså, det begynner jo med at du suger ut sånn at du faktisk suger til deg det, og så når du først kommer gjennom røret, så vil da, det vil da komme ut av seg selv, når du først sitter i gang. Men det betyr jo ofte at når du suger det ut, så får du en liten smak av bensin i kjerten når du faktisk går igjennom. Du er sterkt, du. Ja, det høres ikke deilig ut. Jeg tar hatten min av for den personen. Samtidig så er jeg veldig for at folk som gjør teite ting, og det ender opp med å være kjipt for dem, jeg er veldig glad i at de fortjener sånt. Jeg er veldig glad at de får det de fortjener. Sånn sett er jeg vel egentlig veldig fornøyd med den situasjonen, men jeg er også sympatisk om at det kan være veldig kjipt. Oh no! Hva skjedde her? Nå har jeg tatt med meg fuel. Ja. Helt her oppe fra. Og kronglet meg ned hele veien. Slåste gjennom masse snøhauer og så videre. Og dit jeg skal,
kommer ikke meg over. Nei, for det er ingen bro der. Nei. Noen har stukket av med betongen. Ja, den har ikke blitt ferdig. Nei, ikke. Ja, fordi kommunen trenger noen til å levere flatpakkede betongbiter, er vel poenget? Ja. Så, hva var det som stod at vi må ta med bridge repair? Da trenger jeg metal beams. De er helt opp dit. No can do, hva altså. Gjør du, hva gjør du med den eksisterende lasten hvis du vil gjøre dette oppdraget? Kan du sitte den fra deg her, eller må du hente den på nytt? Jeg prøver, og så jeg ser at det går en vei her oppe. Ah, så du prøver bare å ignorere broen? Ignorere problemet. Ja, det ignorerer kommunen, altså kommunen kommer her med sånne rare forespørsler. Vi er opptatt. Vi er privat ansatte entreprenører her, vi har ikke tid til kommunen sin. Altså, sammenhengen er trist. Det er... Oi! Oi, nei! Oi, jeg må saksøke. Så går det når du ikke hører på kommunen. Så saksøker kommunen for dårlig skilting. Og dårlig brøyting, ikke minst. Ja, det er absolutt. Men nå er vi så godt i USA, og der fungerer vi ikke i det offentlige systemet i hele tatt. Så det er vel kanskje et unntak. Er ikke Alaska egentlig en ganske grei stat? Jeg har fått inntrykk av at de som bor i Alaska er veldig glad i Alaska. Hvis du er like av... Ikke nødvendigvis på den måten texikanere er glad i Texas. Hvis du liker Sarah Palin, så synes jeg at Alaska er ganske greit. Det er jo hun som er guvernør der oppe. Er hun det fra det last? Oi, den sikker jeg! Ja. Jeg tror det er hun som er fra det last guvernør. Enda en ting jeg må google etter strøm. Men i hvert fall Alaska er jo i min hodekanon. Så er Alaska det USAs versjon av Norge. Med konstant snø hele dagen, sånn som det alltid er i Norge. Spesielt på Vestlandet. Mange fjell overalt, det er det jo. Beveger du deg, eller henger du fast? Ser du ikke fremdriften? Altså, dette her er jo det perfekte på norske TV-er. Altså, her har du jo bilen prøver å dytte seg gjennom en snøfonn minutt for minutt. Det burde vært NRK sin neste storsatsing, tenker jeg. Jeg mener du mangler en eller annen kjendis i forsetet. Lars Monsen i trøkk gjennom snø, minutt for minutt. Nei, men ja. Og så har han med seg noen ungdommer som har funksjonshemming, eller kanskje ikke har det, eller bare, kanskje de aldri har sett snø før, eller noe sånt. Ja. Veldig hjertevarmende, tror jeg det hadde vært. Mm, da har du norsk TV. Men har vi noen kjente norske trøkkførere som vi kunne brukt i stedet for. Altså, Lars Monsen, trøkk er ikke det første jeg tenker når jeg tenker Lars Monsen. Nei, jeg tenker bare snø. Ja, jeg tenker skauen. Det er det jeg tenker med han. Jo, men dette er jo skauen. Det er jo sant, men det er ikke akkurat kroppskraften man bruker her. Her bruker man dieselkraft. Tenk så ofte du må ut, og så vinner det. Det er sant. Her får vi jo så klart den forenklede, simulerte opplevelsen med at vi bare magisk teleporterer veien bort til nærmeste lyktestolpe. I virkeligheten så må jo man ut og slåss med snøen på daglig basis, og det er jo veldig raskansk med seg. Men har ikke vi noen berømte sjåfører i Norge? Han der rallycross... Arne Scheie? Eller hva er det? Arne Scheie? Er han en rally? Martin Skanke? Her er det en gang. Ja, der har du det. Ja, men han er vel ikke rallycross på mange år, så kanskje det er trucksjåførene nå. Han ble jo FAP-politiker på this point. Ja, det er sant. Og så ble han kjent for at han slo til en annen politiker. Ja, det er jo også sant. Føler du dette her er noe som ville... Jeg vet ikke, jeg føler at dette ville blitt stigmatisert, stereotype, fokusert litt negativt på trucksjåfører hvis vi hadde fått Martin Skanke med. Så jeg vet ikke om det hadde vært den rette valget. Nei. Men har vi ikke Petter Solberg da? Ja. Ja, så lenge det ikke skal være... Så lenge det er på norsk, så går det fint. Ja, det er det jeg tenker. Så lenge det norsk har vært i et kjøretid som beveger seg raskt, så er jo det kanskje det beste. Eller i dette spillet så beveger jo ikke kjøretøy seg så veldig raskt da. Kanskje...
at noen som har kjørt kjøretøy i Norge og har vært på TV, kanskje det der, kanskje det der grensen ligger. Hadde ikke vi noe sånn bilprogram som minnet litt om Top Gear før i tiden? Ikke som jeg kommer på. Jeg er ikke den flinkeste til å se på TV da. I alle fall ikke når det kommer til bilprogrammer. Autofil. Autofil, ja. Hva er noe som heter? Mm. Var det han der Asbjørn på barne-TV, så er det? Han var skallet, var ikke han som var med? Jan-Erik Lars. Ja, du er helt rett. Ja, jeg kjenner jo han igjen. Fra 2001 til 2008 gikk da dette showet. Dette sier jo litt om hvor utdatert på moderne popkultur vi her i Spiltiden er på tiden. Men det er jo fordi at veldig mye av vår popkulturtid går jo til spill, ikke til TV-program. Og jeg bare googler, jeg. Ja, Google hjelper også på å holde seg oppdatert. Ja. Jeg er opptatt med andre ting jeg kjører, så jeg kan ikke google akkurat nå. Nei, det er sant, du er opptatt med å slåss. Dette her ser ut som, altså det føles som den autentiske gå i snø uten truger opplevelse. Bare hvis du hadde vært en 5-tons trøkk med 20-tons bensin på. Føler meg ofte som en 5-tons trøkk med 20-tons bensin på. Ja, da, hver gang jeg går i snø, så har du det. Gratis, du kommer ikke til målet, eller hva? Nei, dette er bare halvveis. Jeg har kjørt herfra til dit nå på de siste 15 minuttene. Kunne du tatt direkte ruten gjennom skogen? Jeg kunne ha prøvd. Men hvis det som er en oppmarkert vei tar så lang tid, så er jeg ikke sikker på om jeg har tørt å gå gjennom skoen. Nei, den er vel hvis mulig enda dårligere brøytet enn villmarken jeg er redd på. Ja. Men ville Martin Skanke brydd seg om det? Det er jo det som er det viktige spørsmålet. Det er sant. Han ville nok sagt nei. Eller han ville sagt ja. Nei, det bryr han seg ikke om. Oi, nei, nå henger du fast i en elv. Så har ikke du et eller annet om at dette her var gode veier, eller i alle fall oppmerkede veier? Ikke tenk på det. Jeg kobler den av. Er det dette som er vestkanten? Hvilken vestkant? Er dette en sånn Oslo-referanse som vi i Bergen ser ikke på? Hva heter den der andre plassen som har fått en badehus i Bergen? Ja, åja, vestkanten! Vannkanten er det du tenker på da. Nei, det er jo der Loddefjord, det er der Loddefjord bibliotek ligger, som også har mer åpent resten. De har også veldig mange fine spill man kan låne. Hei, Jeanette i chatten. Hei, jo! Ja, jeg så hun reagerte når vi begynte å diskutere Martin Skanke, så jeg tror hun er en stor Martin Skanke-fan. I alle fall når det kommer til hans rallycross-egenskaper. Hun kjente det. Eller kanskje Barthe-egenskaper, jeg vet ikke. Hun kjente det på innsiden når vi begynte å snakke om han, og så slo hun på chatten for å bekrefte sine antagelser. Mest sannsynlig. Det som er fint med hva du gjør akkurat nå, er at du får vasket ut av stedet i bilen. Det er jo hyggelig. Ja. Så vet. Ok. Ja, det koster vel mye penger å vaske vanlige biler. Jeg lurer på hvor mye det koster å vaske en sånn trøkk, så det er sikkert kjempedyrt. Jeg tror vi tar det som de kaller på godt norsk The Scenic Route. Enten så kan vi kjøre oppover her, og så ta til venstre, og hele veien rundt. Men, det går jo en vei her. Det er jo ikke ja, det ser det. Veldig kronglet ut. Det er ingen problemer for denne bilen. Ja. Vi får se om din tiltro til bilen er... Oi, matcher virkeligheten. Klarer du å kjøre ned begge skiltene? Ta hjem ut av et rett lagt. Nei. Bare ett.
Håper du ikke hadde tenkt å ta det med deg helt bort til Fort. Jeg liker å ta med meg bevisene mine. Altså, jeg har vært på fest der det, henger sånne innkjøringsforbudsskilder sånn på veggene til folk. Og jeg forstår vel nå hvordan... Kanskje de også er trucksjåfører, men det er ikke poenget. Ja, nå vet du hvordan det skjer. Jeg vet ikke om dette her var den mest egnete ruten, altså. Ja, dette her er det vi kaller i Norge en europavei. Det er helt sant. Dette her er veldig realistisk fra et norsk perspektiv, det er sant. Jeg trodde dette var Alaska. Ja, ja, men hvis vi... Som sagt, Alaska er jo USAs Norge, så der igjen passer jo den sammenligningen helt. Men de har vel ikke Martin Skanke i Alaska. Nei, men ikke juletrær. Altså, det er fremdeles 11 måneder til julegrim. Jeg tror det er litt tidlig å begynne å kutte ned juletrærne. Å nei! Å, du må lakke bilen på. Nei, da er det bare å trykke på gassen, så kommer det frem. Du kommer til å ende opp ute i skogen. Nå kjenner jeg at pulsen begynner å... Det var en tur i vei. Dette... Ja, det er som å kjøre rundt Eidsvåg og rundt Salhus, det er det hvis du skal til Norden og spørre. Ja, eller om du bare skal på Kiwi og bor på Laksevåg. Ja, eller hvis du skal få Danmarksplass til Stentrum, det er litt sånn. Her er, du kan se denne greien der nede. Ja. Det er en upgrade-sak. Ned i hjelmen? Ja, så hvis jeg kjører ned dit og trykker på en knapp, så får jeg en upgrade som jeg kan bruke på en av bilene mine. Men jeg gjør ikke det nå. Altså, du må vrake en bil ned i elven for å få en upgrade på en annen bil? Nei, hvis jeg, jeg kan alltid trykke på sånn return car to garage-knapp, hvis jeg er vraket totalt. Så du blir liksom aldri helt låst. Ja, ah, så derfor trenger man ingen death counter i dette spillet. Og du kan teknisk sett ikke bli game over. Ja. Det er jo ofte også en grei ting med simulatorer, der det ofte, altså, utfordringen lager du selv. Ja, det er jo klart noen spillmekaniske rammer og noen utfordringer spillet presenterer til deg. Men en sånn typisk death, eller et fail point pleier ikke sånne simulatorer å ha. Og det gjør jo til at altså, hvis man vil ha opplevelsen, men ikke har stress, liksom, å nei, når dør jeg denne bossen, så er jo simulatorer kjempekult. Og det som er kjempekult på spill, er at det er jo så mange forskjellige spill, at du er egentlig sikker. Uansett hva type person du er, så vil du finne en sjanger som funker for deg. Fordi det er så veldig mye forskjellige opplevelser. Absolutt. Jeg tror dette her er jo noe som absolutt ikke er for alle. Men det er det jo med alt, tenker jeg. Alt har jo, altså, noe har jo et masse publikum, ja, men det vil jo alltid være opplevelser som egner seg bedre for noen enn andre. Oi, nei, uff. Ups. Det her var ikke så mye tvær lenger. Kanskje noe... Jeg lurer på hvorfor. Sikkert en annen strekk som har kjørt gjennom her. Men poenget mitt var at selv om du ikke liker FIFA som kompisen din spiller, eller... Du ikke har lyst til å spille Fortnite som verden din spiller, eller at du bare ser sånne rare League of Legends på skjermen, betyr ikke det at det er helhet til spill. Det er så mye greier som er så utrolig kult, og som du ikke vet om, som du bare må finne ut av. Så den rette spillopplevelsen for deg, han er der ute, selv om det du har sett av spill ikke nødvendigvis er grim. Selv om det du har sett av spill ikke nødvendigvis er det du ser etter, så betyr ikke det at spill ikke er for deg. Og er det ingen trær igjen der? Nei. Hvordan klarer du å komme deg rundt denne svingen? Det gjenstår å se. Jeg er ikke sikkert at jeg faktisk klarer det. Nei, nå er klokken 1 minutt på hel. Jeg føler at det er litt for cliffhanger å gi seg her, altså. Så du må gjøre et heltemodig innsats i alle fall, tenker jeg. Kan du ikke bare kjøre trykken av... steinen, sånn ned i elva og eksplodere, og så sier vi takk for i dag. Det ville jo vært en veldig Michael Bay-avslutning, det er sant. Åh!
det. Ha det bra, Jeanette. Takk for besøket. Jeg tror rett og slett at jeg er stakkars. Å, er det noe det? Ja, nei, nå henger nok fast. Og der har dere den autentiske SnowRunner-opplevelsen, gutter og piker. Du prøver å spare litt tid ved å ta en shortcut gjennom skauen, og du ender opp et sted uten trær, fordi noen andre også sikkert har vært en situasjon. Og du henger fast med de 20 tonnene med bensin på ryggene. Ja. Men ja, det har vært med SnowRunner. Vi kan jo ta den avslutningen med hva dere har tenkt. Du, Grim, du har jo spilt SnowRunner før, så jeg tror jeg hopper over deg akkurat nå. Vi tar heller å snakke med Lene først. Føler du, Lene, at du har fått det du forventet ut av dette spillet, eller har det vist deg noe nytt og spennende? Jeg nevnte vel å kjøre rundt i stor bil i snø med en Vidge. Jeg føler jeg har fått det i dag. Fornøyd. Ja, det er helt sant. Og jeg har også fått mye som jeg forventet. Jeg ser jo for meg at den opplevelsen, hvis som klart kjerneopplevelsen, er noe du synes er kult. Du synes det å kjøre rundt på rare veier og finne ut av det, som, hvordan skal jeg komme meg løs fra denne sølepytten her, hvis du føler at det er gøy, så vil du like dette spillet. Jeg tror egentlig det er en del andre ting jeg kunne brukt tiden min på. Altså. Men hva med deg, Grim? Du har jo spilt dette her en del timer. Finner du det fremdeles appellerende, eller føler du egentlig at du er ferdig med opplevelsen? Jeg tror jeg er i hvert fall på et sted der jeg har hatt en lang pause. For at jeg, som jeg sagt tidligere, jeg har spilt dette spillet spesifikt i sånn 9-10 timer. Men jeg har ikke vært gjennom hvert eneste brett. Så jeg vet at planen er å fullføre det på et tidspunkt, men jeg har ikke hatt lysten eller given da, til å fullføre det på et par måneder nå. Så hvor tid jeg får den følelsen igjen at nei, vet du hva, nå skal jeg kjøre ferdig snorren her. Vet ikke hvor tid skjer, men jeg tror det skjer. Ja, for sånn er det jo på mange spillere. Liksom. Man spiller det mye, og så tenker man, ja, nei, nå skal jeg prøve noe annet en stund, og så skal man egentlig komme tilbake til det. Man har ikke gitt seg, men så blir det til at man aldri kommer tilbake, fordi man egentlig er ferdig spilt. Ja. Så kanskje er du der, kanskje har du allikevel noe mer snorren i deg. Men uansett, er du usikker på om dette spillet er noe for deg, så er det jo bare å gå inn på bergenbibliotek.no og søke opp SnowRunner og bestille det hos oss. Vi har det forhåpentligvis tilgjengelig, selv om så klart etter dagens episode, så blir det jo garantert bestilt med en gang. Men du får noe prøve likevel. Ja. Da tar vi avsluttet med yay og nei, gutter og piker. SnowRunner, hva tenker dere? Yay eller nei? Grim? Yay. Lene? Se på jeg, spiller nei. Og for min egen grunn, dessverre nei. Men det har vært dagen episode med første timen av her fra Bergen Bibliotek. Jeg heter Lars Jørgensen, kommer til å fortsette å hete det, forventer jeg. Og med meg i dag har jeg hatt Grim. Takk for at du var med, Grim. Takk for at jeg fikk være med, Lars Jørgensen. Hadde ikke vært mye snowrunner uten deg. Vi hadde også med oss Lene i dag. Takk for at du hadde mulighet til å være med i dag, Lene. Bare hyggelig, Lars Jørgensen. Full name drop og greier. Nå kommer jeg til å få Facebook-stalker seg på meg. Lykke til, sier bare jeg. Yes, men det er alt for oss i dag. Så dere får ha det bra alle sammen. Og vi snakkes neste gang vi har livestream.